Så som dere kanskje vet, skal jeg presentere resultatene fra en artikkel som ble publisert i år på tidsskriftet Jeans, med data fra lundehund, bohund og kristninger mellom disse to raser som er med i kristningsprosjekt. Og da starter jeg med å kort introdusere meg selv. Hvem er jeg? Jeg heter Claudia Mellis og er utdannet som biolog i Italia, og har også en doktorgrad på rådyr fra Universitetet i Siena. Jeg har bodd i 20 år i Norge og har forsket siden 2013 på lundehundgenetikk. Og det har vært en tett samarbeid med Lundehundklubben hele veien. Og nå jobber jeg som førsteamanuensis på Dronning Maud Minne høyskole, så jeg underviser i naturfag, men jeg har en liten andel av min tid som jeg kan hold på med å forske fortsatt på lundehund. Og så her kan dere se at det er flere med forfatterne i artiklen, så det er veldig viktig for meg å understreke at det er ikke bare min jobb, men det er en internasjonal gruppe med forskere fra Norge, fra US, fra Polen og fra Danmark, som har deltatt, som jeg vil gjerne takke nå. Som jeg også vil gjerne takke Lundehundklubben og alle lundehundeier som har bidratt med data. Og litt om bakgrunnen for artikkelen. Lundehund er en norsk spissrase som ble brukt for å fange og portere lundefugler. Og det er mange særtrekker som vi vil gjerne bevare, for de har en kulturverdi. Også fordi det er en veldig fin familiehund som kan både være veldig entusiastisk på tur, men også skikkelig sofagrisen. Og som kan også fortsatt brukes, for eksempel for å sanke egg på friplassen, som er en veldig effektiv måte å håndtere problemer med hekking og fugler i friplassen, for eksempel. Men dessverre, på grunn av to flaskehalser historiske i 40- og 60-tallet, så har populasjonen blitt veldig redusert, ekstremt redusert, i bare 5 individer. Og så er alle individene som finnes i dag, og lundehund i hele verden, veldig innavla og i slekt. Så det er veldig lav genetisk variasjon. Og de også har en del helseproblemer, spesielt knyttet til magetarmsystemet. På grunn av det, i 2014, har Lundehundklubben startet en innkristningsprosjekt med 3 norske spisshundraser. Bohund, som vi ser her, også Norrbottenspets og islandsfårehund. Så disse 3 kristninger med 3 forskjellige raser skal avles som 3 separate linjer, og de vil bli vurdert senere om de kan bli inkludert i hovedpopulasjonen. Så det vi gjør nå er å følge med den genetiske variasjonen og studere genetikken deres. Så her ser vi i bildet A en norsk lundehund, en rase, og i bildet B en norsk bohund. Og så har vi på bildet B en første generasjon kristning som blir ofte indikert med FN eller BN fordi det er en bohund kristning. Og så har vi på bildet D en andre generasjon kristning. For eksempel min hund er en andre generasjon kristning og han heter Milo B2 som står for bohund. Og hvis dere vil ha mer informasjon, vil vite mer om lundehund generelt og kristningsprosjektet, så jeg vil sterkt anbefale å se på foredrag av Ingvild Espelien, som er nå tilgjengelig på Lundehundklubben Facebook-siden, som er veldig interessant og veldig bra foredrag. Så hva inkluderer datasettet vår? Det er basert på DNA som er samlet med munnsvabber fra 41 hunder. Det er 12 lundehunder, 12 bohund,
Shu første generasjon Kristninger og ti andre generasjon Kristninger. Og de er blitt undersøkt med en veldig detaljert metode som inkluderer 170 000 SNP, som er en type markør. SNP står for Single Nucleotide Polymorphism på engelsk. Og så på norsk kan vi oversette det som enkel nukleotidpolymorfi. Og da vil jeg bare kort forklare hva er en SNP. Her er de to mennesker med deres DNA, som er oppskriften på dem. Og DNA er laget av segmentet som vi kaller for kromosomer, som er laget av mange små byggesteiner, som vi ser her som bokstaver. Og disse er nukleotider, eller baser, som heter timin, adenin, guanin og cytosin. Det er bare fire av dem. Og de kan ha forskjellig rekkefølge. Hvis vi har en sekvens av tre av dem, den kan kode for en aminosyre. Og aminosyre er byggestene til proteiner. Og proteiner er byggestene for alt levende for kroppen vår. Så det er oppskriften på disse menneskene. Og her ser vi at det er en enkel nukleotide som er forskjellig. Og hvis den som er minst hyppig i populasjonen har en frekvens som er minst 1%, vil da kunne kalles det for en SNP og brukes. Og da er det en stor firma som heter Illumina, som har laget en chip som har samlet 170 000 eller flere egentlig markører. Og da kan vi kjøre 170 000 SNP på lundehunder og andre hunderaser, og også sammenligne på tvers av forskjellige studier. Så det er en veldig nyttig verktøy. Og her ser vi hvilke slektforhold er det mellom de hundene som vi har inkludert i vår datasett. Her ser vi for eksempel en tispe, fordi alle tispene er representert av en sirkel, mens han er representert av en firkant. Og så har vi en bohund i hvitt, en bohundtispe som heter Nelly, som ble festparet med en lundehundhann som heter Albi. Og så har de hatt to valper, begge to var tispe, lillemor og tuppen, og de ble også igjen paret med en renrasa lundehundhann, begge to. Så det har vi første generasjon kristninger, og så har vi deres avkom som er andre generasjon kristninger, som var ganske mange valper. Her har vi fire hanner for eksempel, og en tispe. Og her har vi en andre kristning mellom en bohundtispe og en lundehundhann. Det er alltid en bohundtispe og en lundehundhann, på grunn av at det er ganske stor forskjell i størrelse. Så var det fem valper som ble født, og alle ble paret, unntatt Balder, ser jeg her, kanskje har blitt paret senere, med lundehunder. Og så har vi her omtrent 10 andre generasjon kristninger, så det går ganske fort å lage en stor populasjon når vi går videre i generasjonene. Og dere kan se at noen hunder har en litt tjukkere ramme rundt seg, og det er fordi de er inkludert i datasettet. Så for eksempel for de B2, for de F2, andre generasjon kristninger, er de fleste søsken eller søskenbarn. Og da går jeg videre, og her ser vi også en bilde som viser at vi har paret en bohundtispe med en lundehundhann. Og så her er vi to avkom, første generasjon kristninger, som ble igjen paret med lundehunder, som fikk også valper, andre generasjon kristninger, og som ble igjen paret med lundehund. Og selvfølgelig, det er ikke samme lundehund som blir brukt om og om igjen, men samtidig de er så mye i slekt at det er nesten ikke noe forskjell.
Ohar servi tre forskjellige måter å måle den genetiske variasjonen hos de fire grupper, lundehund, bohund, første generasjon kvislinger og andre generasjon kvislinger. Og vi ser at de ligner veldig på hverandre. Her har vi den observerte heterozygositet, og her har vi den ekspert. Den forventa heterozygositet, som er ikke som tar hensyn at det kan være en liten størrelse av stikkprøve. Og så har vi prosent polymorfisk loci, som er stedet hvor vi har forskjellige snitt. De ligner veldig på hverandre. Vi ser at heterozygositet for lundehunder ligger rundt 5%, mens hos bonde er mye høyere, 27%, nesten 30%. Og første generasjon kvislinger har betydelig høyere genetisk variasjon enn lundehund, selv om vi bruker en unbiased måte å måle den genetiske variasjonen. Når vi parer igjen tilbake med lundehund, vi er på F2 nå, så er det en ganske betydelig andel av variasjonen som blir tatt. Og da kan vi bare tenke hva som skjer neste gang vi parer med lundehund. Kanskje vi risikerer å gå tilbake til samme verdier vi hadde i starten. På denne bildet ser vi en kumulativ kurv for lundehund, bohund, og så har vi første generasjon kristning og andre generasjon kristninger. Og vi har heterozygositet. Og vi kan observere at allerede lundehund har mer enn 7000 av snippet som er homozygote, som har ingen variasjon. Kommer bare med en variant. Mens bond er bare mindre enn 1000. Og første og andre generasjon kristninger ligger imellom de to. Det som er litt interessant, er at på noen områder av DNA, så har faktisk første generasjon kristninger høyere variasjon enn bond. På grunn av lundehund og bonde er ikke helt variasjonen på samme sted i DNA. Og her ser vi de forskjellige kromosomer av hund. Og vi har registrert det som heter run of homozygosity, som er lange streker hvor det er ingen genetisk variasjon. Fordi det er blitt arvet like varianter fra begge foreldrene. Og vi ser at det er ganske lange streker, f.eks. på denne kromosom 26, eller på kromosom 9 hos lundehund, eller på kromosom 38. Også bohund er ganske mange av disse streker, hvor det er ikke noe variasjon. Det var 246 hos lundehund for eksempel, og 88 hos bond. Men når vi krysser dem sammen, så har vi ingen run of homozygosity for første generasjon krysninger. Det er ingen som er beige-gul farge. Og når vi parer de første generasjon krysninger igjen med lundehund, så kommer det opp igjen en del av disse run of homozygosity, som er en tegn for veldig høy innavl. Så for å oppsummere, analysene våre viser at utkrysningen hadde en positiv effekt på den genetiske variasjonen. Og ved tilbakekrysning mister vi en del av det vervede genetiske mangfoldet. Så en måte å redusere tapet av den innførte genetiske variasjonen kan være f.eks. å kombinere enkelte F2-krysninger. Og da vi snakker om å kombinere f.eks. bohundkrysninger fra forskjellige foreldre og besteforeldre, selvfølgelig. Eller
krysninger fra forskjellige norske raser eller spissraser, som for eksempel Norrbottenspets med bond eller med islandsforent. Og da vil jeg gjerne takke for oppmerksomhet.